Hallo, jeg tenkte å vise dere hva jeg fikk til jul. Som dere hører, så er jeg ikke fisk. Sånn er min jul. Ja, ok. Skal bare begynne da. Ok, av mamma så fikk jeg den her. Tusen bibelsette. Det er noe sånn her. Jeg vet ikke hva det er. Lukt var veldig godt. Hair-greier eller noe. Og så parfymen hans. Jeg gikk tom for den. Og så fikk jeg 2 sånne her pledd. Ja. Og den putta her. Elsker den. Og, ok. Denne tingen. Ups. Printer. Den er skikkelig mye. Ok, det er ikke noe. Ja. Så fikk jeg den her, armen her. Av Noah. Så fikk jeg gavkort på 300 kroner av John. Så fikk jeg denne genseren her av Kristine, Regina og disse rødene her. Sikkert fra Glitter. Og klubba. Nei. Fra Amalie fikk jeg denne skjorta her. Jeg bare elsker den. Elsker den så lenge. Fikk jeg den. Det er så kult, det er så olaste. Sorry hvis jeg prater veldig lavt, men stemmen min er ikke sånn som den burde være. Så fikk jeg den her. Jo, den skjorta fra Gina. Og den her fra Gina. Fra Ada. Jeg elsker den. Så fikk jeg den klokkeringen. Den er søt. Det er litt søt. Og så fikk jeg det smykke her. Dritpent. Så fikk jeg et par øredobber. Og da var det ikke finner jeg fått med. Så ja. Så den fikk jeg til da. Og så, jo, her. Sånn er den også fra Abba. Og så fikk jeg dette iPhone-vekslet her av Madeleine. Jo, så fikk jeg dette iPhone-vekslet her av Elisabeth. Så fikk jeg den her. Nei, akkurat her av Elisabeth. Farge 201. Og så fikk jeg den her av Madeleine. Facial wash og facial scrub. Så fikk jeg penger av masse folk. Og så har jeg fått Hånd Eriksen DVD og bok. Jeg har fått kalender også, men den henger ned, så jeg gadd ikke å hente den. Og så har jeg fått litt herfra her av Petter og Jørgen. Og så fikk jeg også mangkoken, men jeg også får hente den. Og så har jeg fått One Direction sengetøy.
Ja, så fikk jeg noen sjokoladegreier. Jo, den her. Vet ikke hva det er. Shower gel og body lotion. Jeg tror det er alt. Jeg tror jeg har mer gaver med, men ja. Sånn på den her. Ja. Dere får en riktig god jul fremover. Hvordan dere har jula? Jo, jeg fikk et skjerf også. Med skjerfgreier. Ja.